Est-ce pas grave? Da skal jeg bare ta en kort kasuistikk, jeg også. En kvinne på ca. 50 år, tidligere har hatt 10 dype venetroboser, blodpropper i beina, og også hatt en sånn endokarditt, så hun hadde fått en klaffefeil på grunn av injisering. Gjentatte ganger ble lagt inn i nærmest bevisstløs tilstand på infeksjonsmedisin med blodforgiftning, sepsis. Ja. Og der ble vi tilkalt for å komme på besøk. Og hun sto på da, ja, over 100 milligram metadon i døgnet, og apodorm og sobril. Og, ja, og infeksjonsmedisinerne og vi var jo helt enige om at for å redde livet til denne kvinnen, så måtte det kontinueres med medikasjon etter utskrivelsen fra infeksjonsmedisin. Og noe av det første jeg gjorde da, var å søke LAR etter at hun var utskrevet. Men for dem så var det da helt, de mente da at altså, ut fra deres rett, så var forskrivningen til henne helt uforsvarlig. Kombinasjonen med metadon, sobril og pluss sovemidler. Og, ja, så da er det på en måte spørsmålet, hva er det mer forsvarlig å la denne damen dø på gata, dø på hospitset? Altså som lege så minner dette meg veldig på altså den gamle frykten på sykehus, bare ikke folk dør på min vakt, bare ikke dør, så kan de godt dø hvor som helst ellers. Ja, da bare prøvde jeg å tenke opp noe i forhold til forsvarlighet. I mine øyne så er det helt uforsvarlig å nekte denne damen medikasjon. Ja, det blir jo startet for å redde folk. LAR ble jo startet for å redde folk, for å redde liv. Ikke sant? Folk døde jo på gata her i Oslo for 20 år siden. Og det er jo det som er hovedmeningen med LAR. Og hvis det krever en sovetablett, så kan jeg ikke se at det skulle være noen problem. Men jeg er ikke ansatt i LAR. Og jeg har jo vært overlege i LAR i nesten 3 år tidligere. Du jobber ikke der nå? Nei, jeg jobber ikke i kirkesdivisjon nå. Jeg synes kanskje et viktig poeng er hva som er den ekte virkeligheten da, når man ikke får noe i LAR eller der man bor. Vi er på gata i Oslo hver dag. Snittet for en rugata er mellom 3 og 6 injeksjoner med heroin hver dag, helst blandet med lensvin, og cirka 30 ribotil
fått metadon och så brukade den patienten heroin samtidigt med metadon så sa man det är för farligt, det är en för farlig kombination och all teori säger att det är farligt. Patienten mistade sin metadon och fortsatte då på heroin. Han hade 13 överdoser, 13 inläggelser I sjukhuset med överdoser. Så fick han tillbaka metadon och fortsatte att kombinera med heroin. Han hade ingen överdoser men han kombinerade. Och det är ett uttryck för att står en på en full agonist, alltså står en på metadon, så tar en mindre heroindos I tillägg. Men tar man, står man inte på det, så tar man en större heroindos som är farligare att dö. Det är farligare av en stor. Och ta en stor heroindos än att ta en moderat heroindos plus metadon. Men det är ju avhängigt av hur man förtolkar världen. Om man förtolkar världen utifrån hur man läst den I böcker. Det är inte farligare att kombinera metadon och heroin än att ta stor dos av heroin. Kirsten, jeg har så lyst til at du skal oppsummere litt på tampen. Suksesskriterien 24-20. For hvis det sånn at dette funker, så lærer vi jo I hvert fall I sosialt arbeid at vi skal bruke beste eksempel for å utvikle oss. Og når det da tydelig at vi trenger 24-20 som tiltak, hva det vi andre da ikke får til? Altså, en suksesskriterie selvfølgelig tilgjengeligheten. Det at vi tilgjengelige 24 timer I døgnet. Det at vi kan
tilgjengeligheten, fleksibiliteten. Og medisiner. Og selvfølgelig, altså det nesten unødvendig, det at vi også har den, at vi har den kompetansen og den, det teamet på 24-7 med mulighet for å bidra til det som det behov for. Og det jo ikke bare medisiner vi holder på med, altså i denne sammenheng så må jeg legge vekt på at det vi skulle snakke om i dag. Vi jobber jo med hele livet til folk, sosialfaglig biten, men det nettopp det at vi kan gjøre det som må til. Altså vi har jo kjørt folk til Sverige, og vi tømmer leiligheter. Vi gjør det som de folka trenger at vi gjør, for å få til endring. Og så behøves, og også det at folk kan gå, altså selvfølgelig et skritt fram, seks tilbake. Tålmodige, vet du hva? Og det ikke, det å se, altså det heter jo den små skrittsmetode, det å se de små endringene, det jo helt nødvendig for oss for å overleve også, for å bruke det. Det noe med å se det glade smilet, for en kaffekopp, det glade smilet, for en dusj, rene sokker, rene sko. Tilgjengeligheten, fleksibiliteten, kompetansen. Ja. Egentlig ikke noe spørsmål, bare om du tar. Jeg synes du burde nevne det som står i den metodeboka deres, endrings... Øyeblikksom så... Endringskap, ja. Jeg tror det... Han sagt det. Ja, det var sagt det. Det berget å gi det mitt, hvertfall. Det å få... Jeg har fått masse rene sokker på 24-7. Og 24-7 har hentet meg når jeg skulle på avgjøsning. Som jeg hadde glemt selv. Og alt det der. Jeg skulle mamma hvertfall, så hadde jeg mistet livet hvis jeg ikke hadde kommet på avgjøsning. Sitter tre kollegaer og til der nede bak der. Tar det til dere? Det gjør dere. Yeah.